Vet du hva alle rike mennesker har til felles? Det er ikke flaks. Det er ikke bare utdanning. Det er tankesett. Og tankesett betyr måten de tenker på. Og det er akkurat dette denne boken handler om. På norsk, Tenk å bli rik, av Napoleon Hill. Denne boken ble skrevet for nesten 100 år siden. Men ideene er fortsatt veldig viktige i dag. Den handler ikke bare om penger. Den handler om hvordan tanker kan forandre fremtiden din. I denne videoen skal vi gå gjennom hele boken, kapittel for kapittel, på enkelt norsk. Du skal både lære norsk og lære ideene i boken. Mot slutten vil du forstå hvorfor noen mennesker lykkes, mens andre gir opp. Hvorfor noen når målene sine, og andre ikke gjør det. Hvis du følger med hele videoen, vil du få en enkel plan for hvordan du kan tenke annerledes, jobbe smartere og ta bedre valg. Kapittel 1. Ønske. Alt starter ikke med penger. Alt starter med et sterkt ønske. Mange sier, «Jeg vil bli rik». Men de gjør ingenting for det. Det er ikke et ønske. Det er bare en drøm. Et ekte ønske betyr, «Jeg vet hva jeg vil, og jeg gjør noe for det». Ønske uten handling gir ingenting. Men ønske med handling kan forandre alt. Du må gjøre 3 ting. Først, du må vite nøyaktig hva du vil ha. Ikke mye penger, men et konkret mål. For eksempel, jeg vil spare 100 000 kroner. Eller, jeg vil starte en bedrift. Ikke en vag idé, men et tydelig mål. Deretter må du spørre deg selv. Hva er jeg villig til å gi for å få dette? Tid? Komfort? Trygghet? Ingenting er gratis i livet. Du må absolutt gi noe mot hva du vil ha. Til slutt må du sette en dato. Et mål uten dato er bare et ønske. Når vil du nå målet ditt? Neste år? Om 5 år? Eller før? Når du har et mål med dato, blir det ekte. Et sterkt ønske gir deg kraft når det er vanskelig. Det gir deg en grunn til å fortsette, selv når du er sliten. Derfor sier Napoleon Hill, ønske er starten på all rikdom. Ikke penger, men ønske. Kapittel 2. Tro. Tro betyr ikke religion her. Tro betyr hva du tror om deg selv. Mange mennesker har drømmer, men de tror ikke på seg selv. De sier, jeg vil lykkes. Men inni seg tenker de, dette klarer jeg ikke. Og da stopper det der. Det du sier til deg selv hver dag, betyr mer enn hva andre sier. Hvis du hele tiden tenker, jeg er ikke smart nok, eller dette er for vanskelig, vil du ofte slutte å prøve. Tro er som en indre stemme. Den kan løfte deg, eller den kan holde deg nede. Du kan bygge tro på samme måte som muskler, gjennom gjentakelse. Når du gjentar gode tanker hver dag, begynner du å tro på dem. For eksempel, jeg lærer hver dag. Jeg blir bedre. Jeg gir ikke opp.
Slike setninger kan virke enkle. Men de påvirker tankene dine mye. Napoleon Hill sier, hvis du gjentar noe ofte nok, begynner hjernen din å tro på det. Og når du tror på noe, handler du annerledes. Da våger du mer. Du gir ikke opp så fort. Du har mer ro når ting er vanskelig. Derfor er tro ikke noe du enten har eller ikke har. Det er noe du kan trene på. Og jo sterkere tro du har på deg selv, jo større er sjansen for at du når målene dine. Kapittel 3. Selvsuggesjon. Det høres vanskelig ut, men det er egentlig enkelt. Selvsuggesjon betyr det du sier til deg selv hver dag. Hjernen din lytter, selv når du ikke tenker på det. Ordene du bruker i hodet ditt påvirker hvordan du tenker og hva du gjør. Hvis du ofte sier «Jeg klarer ikke dette», vil hjernen etter hvert tro på det. Men hvis du ofte sier «Jeg kan lære dette», begynner hjernen å åpne seg for løsninger. Boken sier at hjernen jobber mest når du gjentar tanker med følelse. Ikke bare tomme ord, men ord du mener. Derfor anbefaler Napoleon Hill at du snakker til deg selv på en god måte. Du kan gjøre en enkel ting. Si målet ditt høyt hver dag. Ikke bare en gang, men mange ganger. Når du hører din egen stemme, blir tanken sterkere. For eksempel, jeg jobber mot målet mitt hver dag. Jeg gir ikke opp. Jeg lærer noe nytt hver dag. Dette er ikke magi. Dette er trening av hjernen. Akkurat som kroppen blir sterkere med trening, blir tankene sterkere når du trener dem. Hvis du fyller hodet med frykt, vil frykt vokse. Hvis du fyller hodet med mål og håp, vil disse vokse i stedet. Derfor sier Napoleon Hill, du må være forsiktig med hva du sier til deg selv. For ordene du sier til deg selv, blir til slutt en del av tankene dine og handlingene dine. Kapittel 4 handler om kunnskap. Men ikke all kunnskap. Det handler om riktig kunnskap. Mange tror at det er best å vite litt om alt. Men boken sier, det er bedre å vite mye om en ting som er viktig. Du trenger ikke være ekspert i alt. Det er bedre å samle kunnskap som du trenger. Spør deg selv, hvilke ferdigheter trenger jeg? Hva må jeg lære mer om? Når du vet dette, blir læring lettere. Du slutter å lære for skolen. Du begynner å lære for deg selv. Napoleon Hill sier også, du trenger ikke gjøre alt alene. Du kan lære av andre og bruke deres erfaring. Snakk med folk. Les bøker. Se videoer. Lær litt hver dag. For kunnskap uten handling er bare informasjon. Men kunnskap med handling kan forandre livet ditt. Nå har du hørt de første kapitlene i Tenk å bli rik. Dette er bare starten. Kanskje du allerede har begynt å tenke litt annerledes om deg selv, om livet ditt, og om hva som er mulig. Og det er bra. Denne boken er ikke laget for å lese fort. Den er laget for å kjennes. Neste del vil ta deg videre på en rolig måte, steg for steg. Hvis denne videoen ga deg en god følelse, eller fikk deg til å tenke litt, da vil neste del også gjøre det. Abonner på kanalen,
og se del 2 når den kommer.